varmt velkommen skal du være til å se på Visjon Norge i dag. Og her er vi i skikkelig julestemning og førjulstemning, og callcenteret vårt er fullt av herlige telefonvakter, og vi er midt inne i da den store, store Moldova-aksjonen nå. Og vårt mål nå, det er jo å få inn 15 000 julepakker som vi skal dele ut i kampanjer og få mennesker herlig frelst, vet du. Det står det i Salomos ordspråk, det 19. kapittel, og vers da 17, så står det at den som forbarmer seg over den fattige, han låner til Herren, og Herren skal gjengjelde ham hans velgjerning. Gud er god. Og vi tenker på det at når vi handler og begynner å tenke og gjøre som Guds ord sier, og tror hans ord, ja vel, så blir det en forløsning i vårt liv. Det står det i Matteus, det 10. kapittel, så står det, den som tar imot dere, tar imot meg, og den som tar imot meg, han tar imot den som har sendt meg. Den som tar imot en profet, fordi han er en profet, skal få en profets lønn, og den som tar imot en rettferdig, fordi han er rettferdig, han skal få en rettferdig manns lønn. Og den som gir en av disse små, om så bare et beger kaldt vann, fordi han er en disippel, sannelig, sier dere, han skal ikke miste sin lønn. Det Jesus snakker om, han snakker om lønn her, at vi skal få lønn for det da vi gjør. Og dette med en profets lønn, vi er opptatt av det med å så og høste her på Visjon Norge. Det er derfor vi begynner året med å så, og vi avslutter da også året med å så. Og vi er veldig opptatt av dette med altså at du skal få en profets lønn. Hva er en profets lønn? Jo, det er en overnaturlig forsørgelse. Og det er at dine behov blir overnaturlig forsørget. Du vet, det er et av Guds navn på hebraisk. Gud har mange navn på hebraisk. Det ene av hans navn, det er El Shaddai. Og det betyr den guden som er mer enn nok, som har mer enn nok. Og derfor står det jo det også at Gud, han er rik nok. Altså, han har overflod. Det finnes ingen mangel hos Gud. Altså, Gud, han er rik nok for alle de som påkaller ham. Gud er rik nok. Og når vi da går til Bibelen, så ser vi her hva en profets lønn er. Og da går vi til da 2. kongebok, det 4. kapittelen. Og der står det det. En dag gikk Elia over til Sunem, en velstående kvinne som bodde der, nødde ham til å spise hos seg. Hver gang han siden dro dit forbi, tok han inn der og fikk seg mat. En gang sa hun til mannen sin, hør her, jeg vet at han som stadig drar forbi oss er en hellig Guds mann. La oss mure opp et lite takkammer og sette der inn en seng for ham, og et bord, en stol og en lysestake. Når han så kommer til oss, kan han ta inn der. Så kom han dit en dag og tok inn på takkammeret og la seg der. Så sa han til Gehazi, tjeneren sin, kall på den sunamittiske kvinnen som bor her. Så hentet han henne, og hun sto framfor ham. Han hadde sagt til ham, si henne, hva, du har gjort deg stor umak for vår skyld. Hva kan jeg gjøre for deg? Kan jeg tale med kongen om noe for deg? Eller med hærføreren? Hun svarte, jeg bor her, midt iblant mitt folk. Og så sa han, hva kan jeg gjøre for henne? Gehazi, tjeneren til profeten, svarte, jo, hun har ingen sønn, og mannen hennes er gammel. Da sa Elisa, kall på henne, så kalte han på henne, og hun kom og ble stående i døråpningen. Profeten sa, neste år på denne tid skal du holde en sønn i armene, men hun svarte, å nei, min herre, du som er en Guds mann, lyv ikke for din tjenestekvinne. Og kvinnen ble med barn og fødte en sønn det følgende år, nettopp på den tid som Elisa hadde sagt henne. Her ser vi at fordi at denne kvinnen da sådde inn i profetens liv, inn i det profetiske, ja vel, så fikk hun da også en profets lønn. Det var
et overnaturlig mirakel. Hun kunne ikke bli gravid. Hun hadde sikkert henne, hennes mann og henne, hadde sikkert da bedt til Gud, de hadde sikkert jobba, de hadde lengta etter å få et barn, men de kunne ikke få. Og nå var mannen over den alderen, da det ikke fungerte for han. Og så kommer da profeten som da ved det profetiske taler da inn, slik at da kvinnen får barn. Helt overnaturlig, sånn sett. Vi ser også hvordan da profeten også er i da Sarepta, som du har hørt om, Sareptas krukke. Og gamlehjemmet i Sarata Galbina har vi kalt da for Sarepta. Og der skjer det jo stadig da mirakler. Så vi er veldig glad for det at vi har tro på dette her, at når vi gir til den fattige, ja vel, så låner vi til Herren, og Herren, han vil lønne oss tilbake. Og derfor er dette de fire søylene som vi her på Visjon Norge er opptatt av. At mennesker skal bli frelst, det er jo det største. Det fokuserer vi på enten det er i Moldova eller Østeuropa ellers, eller det er her i Norge, så er det at mennesker skal bli frelst. Og det er det vi da sår inn i. Og derfor, når du da mikser da dine bønner og dine gaver sammen, så får det da en enorm stor da effekt. Fordi Gud, han er en praktisk Gud, og når vi gjør praktiske ting, ja vel, så er vi med da og høster det som vi da har sådd. Det er bare sånn det er. Altså, derfor står det også det at den som lukker sitt hjerte for den fattige, han får mange forbannelser, står det i ordspråksboken. Og det er, hvorfor det? Jo, fordi at Gud, han har skapt oss med empati. Og det som er større enn bare empati, det er det Jesus hadde. Han hadde medynk. Det står han ynkedes over de syke. Han hadde medynk med de fattige. Og denne medynken, det er mer enn empati. For empati, det er det at du kan lide med folk og synes synd på folk og bli berørt i ditt hjerte. Men dette med medynk, som er compassion på engelsk, den beveger deg til ikke bare å synes synd på mennesker, men det er mer da å skape en forvandling i menneskets liv. Og det er det bare evangeliet som kan, altså som er en Guds kraft da til frelse. Og dette blir da forløst når evangeliet blir da forkynt. Så vi er veldig glad for det, at vi kan avslutte året nå med denne kampanjen til de fattige i Moldova. Og vi bare gleder oss til å feire jul sammen med dem og se at da tusener av mennesker blir frelst og får et forvandlet liv. Så derfor sier jeg til deg, ok, hvis du trenger et mirakel, hvis du trenger at noe overnaturlig skjer i ditt liv, ja vel, så gå til Matteus da 10, og så mediterer du på det. Altså at den som gir til en profet, han forløser da, en profets lønn. Og den som tar imot en rettferdig fordi han er rettferdig, han skal få en rettferdig manns lønn. Jesus, han er veldig opptatt av det. Han snakker om lønn. Det er sånn at Gud sier at du skal ikke søke meg til ingen nytte. Det er sånn at Gud lønner dem som søker ham. Og så er det snakk om da, hvordan kan jeg søke Gud? Jo, jeg søker Gud i bønn, selvfølgelig. Det er en viktig bit ved at jeg har kommunikasjon med Gud. Det andre er at jeg mediterer da på Guds ord, hvor Guds vilje er åpenbart. Og så er det det at jeg gir da spesifikk inn i forskjellige ting, og så da i god jord. Og Visjon Norge, det er jo god jord, det har du fulgt med i mange, mange år. Så da
Bare får vi litt musikk her nå, og så står du sammen med oss, så vi når dette målet som vi har for denne kvelden, mandagskvelden. Det 2500 pakker. Kanskje du driver en bedrift eller firma eller sånn. Ja vel, da kan du gi 10 pakker, eller noen kan til og med gi 100 pakker. Det veldig, veldig, veldig bra. Noen kan gi en. Og jeg tenker på det når vi ba her foran sendingen, så tenkte jeg på det at her i Norge er vi så velsignet at vi vet ikke hva vi skal finne på å gi gave da til folk. For vi har jo alt. Vi har jo alt det vi trenger. Det er alltid hyggelig å få en gave. Det er det. Men vi har problemer med å finne på hva skal vi kjøpe til barna våre. Ja, men de har jo alt. De har hevevis av leker. Nå skal Deborah, hun skal være med oss ned til Moldova, og da skal vi bare pakke i hvert fall en koffert full med leker som hun har, som vi da kan gi til barna der i Moldova. Så Gud velsigne deg. Med meg her i studio så har jeg da pastor Viktor Koliak, leder for da Gamlehjemmet og Handicaphjemmet og menigheten i Sarata-Galbina, pluss andre menigheter. Welcome to Vision Norge and Studio Direct, Victor. Thank you for inviting me. Thank you. Takk for at du kom. Well, I know you are very busy in Sarata-Galbina this part of the year, but we wanted to have you up here to Norway for a break. It's a pleasure for me to visit you. Yeah. Jeg vet at du veldig opptatt på i Sarata-Galbina nå, men vi ønsket å ha deg opp her. So how is the work going in Sarata-Galbina? Hvordan går arbeidet? Now we are preparing for the winter. Forbereder vi oss selvfølgelig på vinteren. Yeah, this time we are preparing the firewood for the winter time. Så akkurat nå så forbereder vi oss da med masse fyringsved. So now it's the time when we can buy the cheaper vegetables, fruits, and can them. And storage them for the elderly home, handicap center. Ja, nå gjør vi også store innkjøp av frukt og grønnsaker som vi da kan hermetisere og lagre, som vi har da til handicap senteret og til gamlehjemmet. Yeah, elderly home is working very good. It's over full, you know, we have so many requests, but we don't have enough space, you know, to put the needy people. Nei. Vi i gamlehjemmet vårt, det jo overfylt nå, og vi har ikke plass til å ta flere inn. Wow. A lot of elderly poor people in Moldova today. Ja, du vet, det mange, mange fattige, gamle mennesker i Moldova i dag som ikke får noen som helst omsorg. You know, every day we have few phone calls and it's people are crying, please, you know. Hver eneste dag så har vi flere telefoner fra folk som ønsker å komme inn til oss, og som sier, vær så snill, la oss få en plass. Yeah, but those who stay in elderly home, they are saying what they are like in paradise, you know, with conditions and everything they have. Og det klart, for de eldre på gamlehjemmet så sier de at dette her som paradis. So Vision Norge help us to build the 5-star elderly home in Moldova. Everybody wanna be there. Yeah, so Vision Norge har hjulpet oss da til å bygge et 5-stjernes gamlehjem i Moldova, og alle ønsker da å være der. So we have all the list of the sponsors on the wall in the elderly home, and the people know and pray for those who donate the money for the elderly home. Yeah. So thank you very much. Vi har jo da et liste ute i gangen der på gamlehjemmet av alle som har vært med og bidratt og gitt her. Og de gamle, de ber da for deg som en sponsor der hver eneste dag. Yes. Yes, and handicap center also is working very good. Og handicap senteret vårt, det virker også veldig bra nå. Kids very happy to be there. Og barna som der, de veldig glad for å være der. We have some of them who really got saved, you know, they have changed their life, you know. Du vet, noen av dem også har blitt herlig frelst, og livet dem så har blitt totalt forvandlet.
And now we have Valera and Olymp came to me just recently, a few weeks ago, and asked... Valeri, som du ser bildet her, og Olymp, de kom til meg for noen uker siden. And they asked, Pastor Victor, we want to receive the water baptism. We really feel what God is working in our life. Please help us. What we need to do it. Og da sa de, vi vil gjerne bli døpt nå. Hva må vi gjøre for så at du kan døpe oss? So we are very happy to see the great results God is giving us in this ministry. Så vi er så takknemlige for å se disse da resultatene som Gud har gitt oss I tjenesten. Also, just recently we opened the new bakery. Og akkurat nå så har vi da også åpnet vårt nye bakeri. And also we distribute every day the bread to the poor people in our area. Og så distribuerer vi hver eneste dag nå brød til fattige folk da I vårt område. We just started, we distribute 200 breads a day now. Og vi gir ut av 200 ferske nye brød nå. But we need some more equipment to buy to be able to produce a bigger amount. Ja, men vi trenger noe mer da utstyr for å da produsere enda mer. So when the people who is working there, they are very happy what they have a job. Og de som arbeider der nå, de jo veldig lykkelige over at de har en and jobb. And also the bread that people are saying, it's the best one in our area. They test excellent. When you come, I give you to try. Og når folk I området sier at dette brødet som de lager, det det beste som vi får I området der. So we need to buy this machine, you know, which divide the dough in the pieces, because now we have to do it by hand. It's a long process. Så det vi skal ha, det en maskin som kutter opp da deigen I passe størrelser. And also another equipment where you put the dough to grow the bread, you know, to warm the bread, yeah. Og så trenger vi også en ovn som da også får brød til og ese og varme. We are very happy because with this ministry we can really touch the needy people, you know. Og med denne tjenesten vår så kan vi virkelig berøre da folka I området der. We had a good brother in our church who go and deliver this bread to the kids, to the needy families. Og vi har da folk som går og deler ut disse brødene til folka. Og hver dag så gir vi ut til fattige barn her som vi har på sånn SFO. And also kids from the feeding program, every day they go back with home with the bread. Ja, og hver dag som de har vært hos oss, så går de da hjem med brød. So many ministries God is helping us to start it, to go forward, and we are happy what we don't stop, what we go forward and grow. Vi er lykkelige for det at vi stopper ikke opp, men vi går framover. Ja, da skal vi ha et klipp her av hvordan disse fattige eldre bor, og hvordan da Victor har tatt dem da inn på gamlehjemmet I Sarata Galbina, som den store Visjon Norge-familien har vært med å bygge og da sette I stand. Det flere kuldegrader når vi kjører ut på landsbygda I Moldova for å hente de første beboerne til den nye fløyen på gamlehjemmet I Sarata Galbina. Første stopp hos Antonia. Hun 74 år og har ingen barn. Mannen død, og den en gang så prektige eiendommen ødelagt og falleferdig. Noen har faktisk stjålet hele taket og vinduene I huset hennes. Og hun bor nå I et kaldt anneks. Nylig ble hun banket opp, kledd naken og frastjålet alle pengene. Alt hun nå eier og har, for plass I en liten plastpose. Det
Antonia bryr seg ikke engang om å lukke døren når hun drar. Et nytt liv venter på henne i Sarata Galbina. Veiene mellom landsbygdene er nesten ufremkommelige om sommeren. Og på vinteren er disse menneskene mer eller mindre isolert. Neste mann vi henter er Georgi. Han er også barnløs og har ingen til å ta seg av ham. Huset hans er iskaldt, og han har ingen penger. Vi blir med Georgi inn for å ta med flyttelasset hans. Georgi sover på denne trelemmen i kjøkkenet. Det eneste rommet med en ovn. Men han mangler ved til å fyre med. Det eneste han tar med seg er hans kjæreste eiendel. En batteriradio. Georgi tar avsked med naboene, og vi kjører de to første beboerne til gamlehjemmet i Sarata Galbina. This is very important, the memories from her life. Senere treffer vi Georgi nydysjet og fin. Men tilstanden hans er verre enn vi trodde. Det har gått koldbrann i beina hans. Han ville nok ikke ha overlevd denne vinteren i det iskalde huset sitt. Nå er han lykkelig på sitt nye, varme rom. Med omsorgsfulle mennesker til å ta seg av ham. Han sitter og fryder seg med radioen sin. Amen. Yes, det er Victor. He is not the only one. But you are working all the time with such elderly people in that condition. Yes. Du jobber hele tiden med sånne folk i den situasjonen der. You know, we can't take everyone to the elderly home. Vi kan jo ikke ta alle. Vi er begrenset hvor mange vi kan ta til gamlehjemmet. But also, all the time we are looking for opportunity to help those who are in need, still living in their terrible conditions. Men vi ser hele tiden på muligheter også at vi kan hjelpe dem der de bor i sine forferdelige omgivelser. The firewood on winter time now, yeah. It's like a bread for such people. Ja, og når vi bringer ut da ved til disse folka, det er en stor gave, det er som brød for dem. We just saw in the video clip this old man, his feet. Vi så jo denne gamle mann, vi så beina hans med koldbrann. The problem because he was staying without any heating system. Fordi han bodde der ute noe varme. To go through the winter, the person need around 250 euro to buy the firewood. Og for å klare seg gjennom vinteren, så trenger de minst 250 euro, but, altså rundt 2500 kroner til ved. Men det har de ikke. How you can buy it if your pension is about 25-35 euro a month? Men, it's not possible. Så hvordan kan du kjøpe ved da når pensjonen din er 25-30
euro, euro i måneden. You know, and for us as a Christian people, especially for me as a pastor, it's so hard to just pass these people. Du vet, for meg som en kristen og som en pastor, så kan ikke jeg bare forbigå disse menneskene. So we are trying to resolve somehow we can their problems to help them. Så vi prøver på forskjellige måter da å hjelpe dem i deres situasjon. So then you are thankful for the big vision Norge family that come with package. Yes, hallelujah. Så da du takknemlig for den store visjon Norge-familien som kommer da med julepakker og annet støtte. Now it's a very, very good time of the year. Ja, og nå en veldig bra tid av året. When we can come and visit the families. Og når vi kan komme og besøke familien. And I think not just the families, but we can come and visit their hearts with the Christmas news. Ikke bare at vi besøker dem med pakker og gaver, men vi også når dem da med evangeliets budskap. Thank you so much, Victor. Du vet, det vi får lov til å være med på her i Moldova, det jo at vi får lov til å forvandle en nasjon. Og dette gamlehjemmet, det begynte jo faktisk før vi startet Visjon Norge. Vi har jo jobbet i Moldova nå i 15-16 år, og det var da i 2001, var det vel, eller to, som min kone, Jon Egil Stavik, som var nødhjelpsleder her, og meg, og da lederen for pinsebevegelsen, Viktor Pavlovski, som da stoppet da ved en fattig enkes bolig. Hun heter Maria, som vi har et klipp av her. Det var sånn da dette gamlehjemmet begynte. Rom. Det var hull i taket, og her fant vi henne liggende alene. Hun hadde ingen slektninger til å se etter seg. Mannen døde under 2. verdenskrig, og siden den gang hadde hun levd alene. Hun hadde ingen pensjon, men kirken ga henne litt mat. Det vanskelig å ta hånd om, for det mange mennesker som har det som henne. Pinseleder Viktor Pavlovski fortalte at det var mange i samme situasjon som Maria. Men hvis de kunne samle dem på ett sted, ville det være lettere å hjelpe dem. Ser du at det har tatt fyr i huset her? Og hun kan ikke ta hånd seg selv. Menigheten hadde en grunnmur til det som skulle bli et ungdomssenter. Jan påtok seg å samle inn $20,000, og disse pengene ble starten på Moldovas første private gamlehjem. Det klart, når du ser det der som jeg gjorde i 2002, og du ser disse hjelpesløse menneskene, og det var da jeg sa til Viktor, hvorfor ikke bygge et gamlehjem? Og så spurte jeg, hvor mye trenger du? Jo, vi kan bygge et for $20,000. Det jeg gjorde da, det var før vi begynte med TV, vi dro hjem. Vi klarte å samle sammen $20,000, da cirka 120-130,000 kroner. Vi reiv da noen blokker bort i Stavanger som vi fikk da vinduer til, flotte vinduer som de bytta ut. Og så klarte vi da å bygge da opp et gamlehjem som klarte å få da 18 da pasienter. Og så utvidet vi det da i 2010 til da 66 plasser. Så du vet, det som greiene, det det at hun Maria som du så bildet av der, hun fikk ikke oppleve gamlehjemmet. Men det var den nøden som vi så der med høl i taket hvor det snødde inn. Det var det som jeg tenkte at, ok, hva kan jeg gjøre? Det var liksom det jeg stilte meg, hva kan jeg gjøre, og hva må jeg gjøre? For det veldig ofte at vi ser et behov, og så vil Gud at vi da skal gjøre noen ting. Og så
så er vi så takknemlige for det at der villigheten er til stede, ja, men der skjer det noen ting. Og da blir hjertet mitt utrolig berørt når jeg kommer ned dit nå, ser disse 66 gamle som da har fått en helt ny tilværelse. De er så takknemlige at de sier, Jan, vi ber for deg hver eneste dag. Hver dag så ber vi for deg. Jeg mener, det virkelig rører. Det virkelig rører da hjertet ditt. Og så da jobber da sammen med da en mann som Viktor Koliak, som da kunne bodd i USA. Han er amerikansk statsborger, men Gud kalte han tilbake da til Moldova for da å stå på og arbeide med dette. Og det er jo ikke bare dette med gamle hjem, det er jo handicapsenter, som du så bakeri. De driver også med FSO, med masse barn der, fattige barn som kommer dit etter skoletid, som de hjelper med lekser, og som de gir også måltid med mat. Så denne menigheten, den vokser jo sterkt. Når jeg hadde kampanje der i september nå, så ble det jo frelst en 1000 mennesker som ble frelst da, og ordføreren var til stede, og viseordføreren var da på møte til stede. Da er vi tilbake her, og tusen takk for det at du står med oss i da tjenesten for de fattige. Med meg her i studio så har jeg da Tor Aamodt. Velkommen skal du være, Tor. Tusen takk for det du gjør i Guds rike, vet du, med at du samler inn klær og står på med varmestue og sånn oppe på Lørenskog. Og du har jo også vært med til Moldova. Ja. Så hva opplevde du der? Det var jo veldig sterkt. Det var en veldig kontrast fra vi opplever her i Norge. Når du så den dype fattigdommen og all sykdom og skrøpelighet, og det sosiale var jo ikke så veldig høyt når det gjelder å få hjelp. Nei. Men vi kjente at vårt hjerte banket for disse menneskene som hadde det så vanskelig, og er veldig glad for å få være med på den turen. Det gjorde et sterkt inntrykk. Ja. Du er jo da aktiv både når det gjelder klær, du samler masse klær som vi fordeler der på Lørenskog, og så driver du da varmestua. Ja. Ja. Og i dag så har du med den Viktor. Erik Viktor, ja. Ja. Hei, Erik. Viktor, velkommen skal du være. Takk. Ja. Ja, hva er din historie? Det er alltid interessant å høre. Hvordan møtte du Jesus? Nei, altså min historie, den, jeg får jo si, går langt tilbake da. Jeg var en idrettsmann, og jeg drev som typograf. Jeg var såkalt blypeller i sin tid. Ja. Men etter hvert så begynte jeg bygningsbransjen. Og etter hvert så begynte jeg fest og rote. Mhm. Surre, og jeg har jo alltid spilt gitar og synger litt og sånt nå. Mm. Så jeg spilte i popband da, ja, rundt på lokalet og begynte å spille i brylluper, i firmafester, ja, forbi, ja, juletrefester, ja, allting. Og det dro med seg ganske mye, ja, skal jeg si, alkohol og surre og sånt da. Ja. Men jeg var hele tiden bevisst på at jeg ville ut av det, men det var ikke så lett. Ja. Og jeg husker jo det, vi på Lørenskog, vi samlet oss ved et vann, og da var det menigheten som kom ut. Der iblant Thor da. Mm-hmm. Og Hjalmar Karlsen, broren til Ludvig. Og ja, de kom ned til det langvannet da, og ville prate om Jesus og sånn, og det var jo ikke så veldig lett for dem, tror jeg, til å begynne med. For jeg husker Thor sa til meg at han og jeg skulle stå på plattformen og synge sammen. Ja. Og da sa jo jeg til Thor at jeg tror du har drekket mer enn meg. For at jeg hadde jo ikke noe tro på det. Nei. Men det
endte jo sånn til slutt. Ja, ja, hvorfor endte det sånn? Du opplevde Guds kall i livet ditt? Ja. Det var noe som kalte. Mm. Du skjønner at når vi sto der nede, så jeg hette jo Erik. Ja. Og akkurat som han nye Erik, han ville dra på møte. Mens han gamle Erik, han skulle ikke på møte. Ja. Men til slutt så vant han nye Erik da, så ble det det at jeg dro på møte. Så du ble med på møte, ja. Var det en stor terskel eller som ja, det, ja, jeg vil si det. Jeg vil si det. Det var liksom dørstokkmila. Ja, det var, ja. Det var litt tøft akkurat. Ja. Men det var jo flere av oss som ble med den gangen. Nettopp. Og så hadde de jo suppa, som vi kaller det da, den gangen også. Ja. Og når de begynte å ha det liksom på et sånt et, ja, for å si bakrom på salen da. Så vi var jo der, vi kunne jo være opp til 20-30 stykker, vet du. Mm-hmm. Og spiste og fikk mat og... Ja. Og så var hele tiden, det var noe som dro. Mm-hmm. Så... Ja, så ti var det, hva var det som gjorde at du da tok standpunktet for Jesus? For det første så klarte jeg ikke helt å kutte ut dette her, så jeg måtte ha mer hjelp. Og da fikk jeg jo beskjed om at det fantes et evangeliesenter. Mm. Og det var i 90. Nettopp. 91. Mm. Og da, når jeg dro på det evangeliesenteret, så hadde jeg bestemt meg. Da hadde du bestemt deg. Ja. Ja, men jeg tror jeg har litt med det der miljøet du har rundt deg også. Mm. For det er litt sånn, når du kom inn på et evangeliesenter, så var du liksom litt vernet. Du var blant kristne mennesker. Ja. Og jeg som spilte og sang litt da, jeg ble jo fort kjent med dem som spilte og sang den gangen, blant annet Jostein Kirkenesen. Ja. Så jeg husker jo første liksom, gangen jeg var med han og Robert Rønning, så var det opp til Hamar, og den gangen het de jo kassetter, ikke CD-er. Så da var jeg faktisk med og spilte og sang på den første kassetten til Jostein. Men nok om det, så... Jeg trivdes på et evangeliesenter. Jeg reiste veldig mye med Reidar Thommesen. Og jeg hadde et bra liv. Eneste jeg grua meg litt grann til å komme hjem igjen. For jeg visste ikke hva som ville skje. Men så hadde jeg heldigvis menigheten da. Mm. Og det hjalp meg. Og jeg døfte meg aldri på evangeliesenter. Jeg gjorde ikke det før jeg kom hjem til menigheten. Mm. Av en eller annen grunn så gjorde jeg ikke det. Mm. Og så... visste jeg ikke helt om jeg skulle døpe meg med en gang jeg kom hjem. For at jeg skrev meg ut, jeg turte ikke å skrive meg ut før 17. mai. Så jeg skrev meg ut 18. mai. Sånn at, men det var ikke noe fare. For Jesus har lagt det i meg at det livet jeg hadde før, det skal jeg ikke tilbake til. Og jeg følte at jeg skulle være på hjemplassen min. Og det har jo gått bra da i 25 år. Mm. 25 år har Jesus bevart meg. Ja, så bra. Ja, ja, forskjellen på før og nå. For før så taklet du ikke problemer, da prøvde du å flykte inn i det med rus. Ja, det er helt sikkert. Det var mange av oss. Vi hadde jo, jeg vet ikke om det var store problemer, men det var liksom ingenting som skulle til før at vi skulle prøve å glemme det i rus. Mm. Så vi taklet ikke problemene før. Mm. Og ja, det har blitt en helt annen. I dag så tror jeg vi takler problemer. Og da kan jeg jo bare fortelle om Tor John og meg selv da. Vi blir kalt for Ballis og Nella da. Det er liksom klengenavnene våre den gangen. Mm. Vi fikk jo kreft begge to her samtidig omtrent. Jaha. Og han fikk da kreft i spiserøret, så han måtte jo kappe det, og maven måtte sys 15 centimeter lenger opp. Men han er i full jobb faktisk i dag. Jeg fikk kreft i tyktarmen, og de fant en kreftsvulst der som de måtte operere bort da. Og jeg har også kreft i prostataen, som har blitt strålet bort. Og jeg hadde ikke taklet dette, det vet jeg før i tiden. Men nå i dag, når vi liksom har Jesus hjerte da,
at vi tror på Gud, så takler vi de problemene. Mm. Og før i tiden så hadde vi gått rett på trynet igjen, for å si det sånn. Men i dag så står vi. Ja. Og det har noe med Jesus og Gud å gjøre. Så bra. Ja. Ja, og Thor, du er jo pensjonist sånn sett, for du drev jo med transport og, i alle år. Men du er ikke arbeidsledig for det? Neida. Det er nok å gjøre, vet du. Mm-hmm. Så det er viktig å få være aktiv, som man ikke setter seg til. Ja. Men det er hele tiden å gjøre. Og hvis, jeg har jo veldig hjerte for gutta på Lørenskog. Mm. Og hjerte for misjon. Men det står jo det at du skal ikke glemme dine egne. Ja. Og skal det bli fremgang i Lørenskog, så må folk bli frelst. Og jeg er så heldig, så jeg har så mange kjente i Lørenskog som jeg kan snakke med om Jesus. Ja. Og være et vitne for han. Mm. Så Herren trenger vitner. Ja. Om de herlige ting som Jesus har gjort med Erik og Thor John, og ja, det er flere andre som ja. Har fått oppleve frelse gjennom det arbeidet. Men jeg har sagt det sånn at det hjelper ikke hva jeg får av ideer og skal gjøre det. Du må ha medarbeidere. Mm. Og i varmestua har jeg 10 voksne, flotte medarbeidere, bankfolk, tidligere lærerinner, og i det hele tatt folk som har vært i arbeidslivet, og de kjenner at dette er en stor oppgave. Og det har da gjort det slik at de frivillige organisasjonene i Lørenskog har støttet oss veldig i det arbeidet. Så, ja. Så det er stort. Ja. Og, så dette med suppa, som du sier, det er jo mange som kommer der. Vi har det annenhver mandag. Mm. Og nå skal vi ha julemiddag om en uke. Så bra. Og da kommer det mange fra bygda, både ordfører og litt av hvert. Ja. Så ja, det er godt å få være med. Ja, det er nåde over nåde. Ja. Og du gir deg ikke, for du har jo hatt noen sånne trøkker i livet selv. Du ble jo enkemann her for, hvor lenge er det siden? 2 år siden, ja. For 2 år siden, ja. Som kona di døde. Ja. Og det er jo en tøff situasjon å gå gjennom etter et så langt ekteskap. Ja. Hvor lenge var dere gift? Ja, det var jo i cirka 58 år. 58 år, ja. Og da er man ganske sammensveisa. Og så dør kona di, og så sitter du der alene. Nei. Ja, nei, men du blir jo alene. Ja, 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 ja. Men så gir du deg liksom ikke. Det er en i gråret alder, så skyter du friske skudd. Ja. Så nå jeg ser det at du har fått en ny ringfinger her. Hva har skjedd? Nei, det er jo veldig rart. Jeg skjønner liksom ikke noe ut av det, men i hvert fall hun jeg er gift med nå, vi traff hverandre første gang når vi var 13 år for å lære engelsk. Og hun ble også frelst i 49, da Åge Samuelsen var på Lørenskog. Da var det 7, 8, 9 jenter i den alderen frelst. Mm-hmm. Og året etter var det samme antall gutter. Men så ble de større, og hun giftet seg, men kom tilbake igjen, og mannen ble søndagsskolelærer, var det i mange, mange år. Men han døde 15 dager før kona mi døde. Jaha. Og så liksom... Ja, så det var det naturlig at dere ble et par. Ja, men vi har det veldig bra. Ja. Amen, det, du kan virkelig si at Gud er god. Ja. Så det går bra. Men det er dette her å ha en aktiv alderdom, altså, det betyr mye for deg. Ja, absolutt. Ja. Så når man er oppegående og liksom føler at du vil gjøre noe, og dette med, det er jo fantastisk hvordan folk kommer med klær og sånn, og det er jo en veldig fin anledning til å snakke med folk og fortelle hva jeg står for. Mm. Det er mange som kommer, ikke sant? Jeg har mistet kona mi, her er klærne til henne, eller jeg har mistet mannen min. Ja. Og da er det lett å snakke med folk i den situasjonen. Mm. Så det er stort. Amen. Tilbake til Moldova da, som du var jo med oss, og du så jo også forskjellen. Ja. Så du, det er jo derfor du står på og samler inn også klær, for det at du ser da resultatet. Ja,
av det vi holder på med? Jeg har holdt på med nødhjelp i 25 år. Ja. Og har kjørt min egen trailer flere steder. Mm. Men til Moldova, der kjører vi ikke, men der samler vi inn til pakker. Ja. Og det synes jeg en veldig fin løsning. Ja. Ellers har jeg vært i veldig mange land med... Med nødhjelp, ja. Ja, med nødhjelp. Ja. Ja. Halleluja! Mm. Amen! Så derfor er det herlig at vi holder jo på med selvfølgelig nødhjelp hele tiden. Mm. Du hadde jo en tur for oss bort til Narva, ja. Hvor du lånte en trailer ja. Så, og kjørte selv. Ja, det var siste turen var vi i Estland. Ja, i Narva, ja. Som det heter. Ja. Mm. Så det gikk veldig bra det. Ja. Da hadde jeg med min gode kamerat Roger Ferger, som driver Sandgrunn. Så vi hadde en fin tur. Det var topp, ja. Ja. Ellers er jo dette med samarbeid. Jeg tenker på Tore Paulsen og Ole Bjørn Saltnes. Vi står i sammen og støtter hjelpen, hverandre. Ja. Ja. Det, hvis den ene har lite lass, så bygger. Det skal skape synergieffekt der. Ja, hva sier du om Erik Viktor? Er det godt å ha sånne folk som en Thor? Ja, han har mange baller i lufta, han vet du, og da må vi jo være med på en del av dem. Ja, så bra. Og jeg som spiller gitar, da, han har jo stadig vekk noen oppgaver til deg. Til meg og de andre gutta da. Ja. Vi har en gruppe som heter Jubel og Fryd i Lørnskog da. Nettopp. Og da så da må du komme igjen her med denne Jubel og Fryd-gruppa og så være med oss. Ja, det tror jeg det blir noe av. Ja. Ja. Ja, når han nevner Jubel og Fryd, så var det egentlig ordføreren i Lørnskog som ordnet det. For han ringer hjemme en kveld og treffer min sønn og sier jeg må gjerne snakke med Thor. Ja, jeg kom sent hjem, men jeg ringte. Ja, vi trenger underholdning i kommunestyret, sånn. Jeg tenkte, hva nå? Ja, og ja, jeg skal samle sammen, så det kommer noen. Ja, da sa han, men hva er navnet på gruppa? Da bare datt ut av meg, vi heter Jubel og Fryd, og det har blitt hett neste da. Jubel og Fryd. Ja, så vi er jo rundt i hele området i Akershus og synger og spiller. Denne Jubel og Fryd-gruppa, det er jo ja, 17-18 stykker. Ja. Men så er det flere smågrupper utifra der igjen. Utifra, altså, ja. Som vi... fordeler oss og er med på forskjellige sykehjem, aldershjem, litt forskjellig. Så bra. Ja. Men jeg bare sier at alt er av nåde, så det ordet nåde blir større og større for meg. At vi kan få være med i dag, og du merker at det er et behov. Folk har en lengsel, og jeg treffer mange, mange som du merker at livet det er noe mer enn å bare leve, men ha en tro på en god fremtid. Amen. Ja. Det var hyggelig at dere var med oss, og da regner jeg med at dere kommer igjen nå på nyåret med Jubel og Fryd her. Kjempebra med vitnesbyrd deres. Ja, da er vi tilbake her i studio. Direkte call-senteret har oppdatert. Vi er så takknemlige for hva som skjer. Jeg er med meg her nå, pastor Viktor Koliak igjen. Heartily welcome igjen. Og så har jeg da rektoren på Bibelskolen vår, da Arne Pedersen. Velkommen skal du også være, Arne. Takk. Ja, du har jo vært med på tur med Bibelskolen ned til Moldova. Ja. Så hvordan var det? Nei, det var jo en helt spesiell opplevelse. Få lov å besøke Moldova. Besøke arbeidet til pastor Doru i hovedstaden, og arbeidet til pastor Viktor i Sarata Galbena. Mm. Og det som pastor Viktor står i der, det er jo en så markant forskjell for den byen, som den menigheten gjør ut fra det arbeidet, både Bethany og eldre senteret, og handicap-senteret, og som vi gjennom Visjon Norge og alle partnerne har vært med på. Mm. Og det kallet som ligger i pastor Viktor sitt hjerte, når vi tenker på, der bodde han med sin familie i USA, og med sin kone da,
og kjente bare dette sterke kallet tilbake til sitt fødeby, Sarata Galbena. Og det i seg selv er sterkt å tenke på. Ja, og dere var jo med faktisk og begynte å gi til handicapsenteret. Ja. Til å begynne med. Ja, FN-bibelskolen som han het den gangen. Ja. Altså, den ble så heltente, så da etablerte vi en konto gjennom skolen. Og det ble jo gitt betydelig beløp, større og mindre gaver. Det ble jo faktisk flere hundre tusen som var med, og som et bidrag til det som den store visjonsfamilien har fullført der. Da. Så det var bare hjertet som ble tent for det arbeidet, også der hos Viktor. Ja, så her, we talk about the handicap center. How did the handicap center started, Victor? Hvordan startet da dette handicap centeret som vi ser her nå, hvor de trener? Yeah, that the handicap center is starting like others by need. Ja, handicap-senteret, det startet som alt annet som vi gjør der, gjennom da et behov. We didn't plan to have such ministry. Vi hadde ikke planlagt å ha en sånn tjeneste. But just because we had the handicapped boys who came to ask us, really ask us to pick them to the elderly home. Men det var jo sånn at vi fikk jo telefon da fra det statlige, handicap hjemme, at de skulle kaste ut disse handicappede gutten, for da når de 18 år, så tar ikke myndigheten noe mer ansvar. Ja, yeah, in Moldova there is nothing like the handicap center we have now. Og i Moldova finnes det ikke noe sånn et handicap center som vi har nå. These young boys and girls, after they reach 18 years old, they have to leave state internat and go on the street. Ja, og når de er da 18 år, så må de bare forlate da institusjonen og leve på gata, om de ikke har familie som tar seg av dem. In the beginning, some of them have lived in the elderly home. Til å begynne med så tok vi jo dem inn i eldre hjemmet. Yeah, and then the Vision Norge came and helped us to build the handicap center for these kids. Og så kom Vision Norge, og så bygde vi da handicap center. So now we have a separate building, we have this handicapped family, I can say. Så nå har vi jo dette bygget som dere ser nå, et separat handicap center. Da, som har da blitt en stor familie. So they call this their home, their house. Og de kaller dette for hjemmet sitt, deres hus. They have very good conditions. Og de har jo da veldig bra boforhold der. It's warm, clean. Det er varmt der, og det er rent der. The very nice Christian workers taking care of them. Og det er sterke kristne da, folk som pleier dem. So this was just a dream for them. They didn't dream to have such house. Så dette var bare en drøm for dem. De drømte overhovedet ikke at de kunne få et sånt sted. And I know what the Bible school of Vision Norge was the first one who started to help, and then the all Vision Norge family came. Og så begynte da først Bibelskolen på Vision Norge å hjelpe til, og så kom hele da Vision Norge-familien. Well, I remember you asked me about it. You said, Jan, can you help me to build this handicap center? Yes, yes, I remember that. Og du spurte meg, Jan, kan du være med og bygge dette handicap centeret? Da jeg var i Moldova, og så sa jeg, then I said, Victor, we have plenty to do. But I will pray about it, yes, and see what the Lord speak. Yes. Og da husker jeg vi dro fra Philadelphia der, vi hadde hatt TV-program, vi hadde ikke snakket om dette, og jeg dro tilbake til hotellet. Og da fikk jeg en e-mail fra da en søster, som hadde gitt da 200 000 kroner. A sister just had sent me that she gave 200 000 kroner,
til Victor and the work there. Så det var da bønnesvaret. Når jeg kom på hotellet før jeg ba, så svarte egentlig Herren. Så da måtte jeg si at Victor, det er bare Gud som svarer. Du har allerede fått over 20 000 da, euro. Amen. Og det er bare så utrolig, utrolig sterkt dette her med vår da, søster fra Østfold her, som da i stedet for å kjøpe en egen leilighet, hun hadde spart penger, så ga hun alle pengene da til handicap-senteret og til da universitetstomta. Mm. Altså over 2 millioner kroner, så det var et stort offer. Ja. I just said about our sister that gave everything she had. Yes. Amen. Så jeg tenkte på denne søstra da som offret leilighet og alt, og ga alt altså, så det... Yeah, I want to say if this sister is watching on us tonight. Och jag vill se det sån att hvis denna systra vår från Östfold ser på oss här idag. I know what your reward in heaven is very very big. Och jag vet att din lön i himlen den är väldigt stor. God saw what you gave everything you had for those who will never give you back. Och Herren har sett att du har gitt alt det du eide og hadde til dem som ikke kan gi noe tilbake til deg. But you did this in the name of Jesus. Men du gjorde dette her I navnet Jesus. And one day in heaven, Jesus I himmelen, will show you the result of your investment. Og så vil du se I himmelen din resultat av det du investerte. May God bless you and encourage you. Må Gud velsigne deg og da... se I nåde til deg. Yes. Jeg tenker på, Jan, hvor mye vi kan gjøre ja. Når vi med på sammen, som denne store visjonsfamilien på, med på nå I Moldova. Også når det gjelder Pastor Victor, det gjelder jo Pastor Doru også. Men nå har vi jo Victor her. Gud har gitt han et kall. Ja. En salvelse. Mm. Og så kjenner vi at han har jo det over seg. Og så kan vi være med å fullføre det kallet I Sarat og Galbena. Alle dere som med og gir inn nå, dere gjør en vesentlig forskjell for denne byen, landsbyen, for hovedstaden, som går ut I landet og som gjør navnet Jesus kjent. Det jo bare sterkt. Amen. Når vi åpnet den 1. november I fjor, vi har jo klippet derfra. Jeg kunne ikke være til sted der, for jeg fikk jo da et hjerteinfarkt. Så jeg lå på sykehus akkurat da. Men Jon Egil Stavik dro ned der og var med på åpningen. Og hvor da statsminister også var da til stede på åpningen. So the government know they recognize what you are doing. Yes, sure. Altså regjeringen og myndighetene, de erkjenner det fantastiske arbeidet som dere gjør. You know, in last month, when we opened the bakery. Siste måned nå, hvor vi da åpnet bakeriet vårt. We already had the 3 national TV channels. Så hadde vi faktisk de 3 nasjonale TV-kanalene hos oss. And they showed the Ministry of Christian Center Sarepta and how we distribute the bread for the needy families. Og de visste da gamlehjemmet Sarepta, og de visste også hvordan da vi distribuerte da brød til disse fattige familiene. You know, and these not Christian people, let's say, and they are saying we have never seen something like this in Moldova, like a big complex and concentrated to help needy people. Ja, og vi har aldri sett et sånt et stort kompleks som det I Sarat og Galbena, som bare har da til oppgave å hjelpe da folk som lider. And on the opening of the handicap center, we had the prime minister for the opening. Og når vi åpnet da handicap centeret, så hadde vi da statsministeren der. And he also was very, very amazed to see something like that in Moldova. He said, I have never thought what we have something like this in Moldova. Og han ble jo også sjokkert, og han sa at jeg visste at vi ikke hadde noe sånt I Moldova.
And the big surprise was, he said, without the state money, you did such big job. Ja, og uten da statlige penger, så har dere klart å gjøre en så stor jobb. He said, we are giving our government money for different projects, you know, and the big corruption, and ja. We don't see results, but here you are without any money, you did such big job. Fordi at vi gir jo ut penger til forskjellige prosjekter, men på grunn av korrupsjon så ser vi ikke noe resultat. Og her gjør dere dette uten da statlige midler. So this is a living testimony for those who really need to see this, because God is doing this. Ja, og dette her blir da et sterkt vitnesbyrd for dem som ser, for det gir da Gud ære for dette vitnesbyrd. Mm. Halleluja. Amen. Dette med å reise til Østeuropa, det jo et høydepunkt for Bibelskolen, Jan. Ja, som da, og det jo et høydepunkt for, ja. Ja, det skjer gjerne på våren en gang, ut i mai måned. Ja. Og hvor vi skal denne gangen, det vel ikke helt klart, men det jo bare greit å si også da. Mm. For nå starter vårkurset, vi får bare putte det inn. Yes, ja, og da det åpen for mange nye studenter. Ja, vi har vært en 30-tall, det har vært en 30-tall studenter i høst, mm. og noen slutter av og går bare høstkurset. Mm. Derfor så har vi nye plasser, selv om ja. Det allerede nye som har meldt seg på. Og det jo på internatet, og ja. Der det muligheter. Der kan du bo, og der har de det fantastisk. Mm. Med skolestart 5. januar, mm. da går de bare inn på vår webside. Det var veldig greit om de hadde vist frem den, det gjør de nå. Ja. Og vbms.no, så har du den websiden oppe, og så kan du sende en foreløpig kortsøknad der. Og ja. Så sender vi deg fullstendig søknad. Du kan gå en måned også, mm. og det faktisk ja, kanskje et par stykker som skal, også denne våren. Mm. Så Gud vil signe deg til å være med på vårkurset på Bibelskolen, og være med til Østeuropa, om det blir Moldova eller hvor det blir. Ja. Det ikke avklart. Men det blir i hvert fall skoletur. Ja. Ja. Amen. Da skal vi få noen klipp her ved. Vi på vei til en landsby ved byen Hinchesti for å møte en sosialarbeider som skal ta oss med til en kvinne i dyp fattigdom. Men på veien dit ser vi en dame i veikanten. Hun sulten, så vi kjøper brød til henne. I mellomtiden har bestyrer Viktor hentet sosialarbeideren, og kvinnen hun vil vi skal ta med oss til gamlehjemmet, nettopp hun som sitter ved veien. Kvinnen heter Sonja. Ingen vet noe om henne. Vi tar henne med hjem til huset der hun bor. Vi forstår fort sosialarbeiderens bekymring. Naboene forteller at da kvinnen kom til dette forlatte huset, ble det umulig å sove om nettene i starten. Huset var tilholdssted for landsbyens løshunder, som ulte og klagde over den nye inntrengeren. Sonja først skeptisk til å dra herifra. Vi må overtale henne, for hun kjenner jo ingen av oss. Landsbyens representant takknemlig for at kvinnen får hjelp, noe det offentlige ikke kan gi henne.
I samme landsby bor Georgi, navnebror til han vi hentet tidligere på dagen. Georgi også husløs, men han har fått låne et rom av noen som jobber i Italia for tiden. Han insisterer på å få ta med seg dyna og puta si, noe Viktor lite glad for. Sengetøy fra slike hjem ofte full av lus og andre dyr. Georgis eiendeler her i livet får plass i en bag. Han låser og tar farvel med naboen før vi kjører til Sarata Galbina. Nøden i Moldova stor, men vi kan ikke ta med oss alle som trenger hjelp. Georgi hilser på sin nye romkamerat, navnebroren Georgi. Før bad og dusj venter. Sonja har fått vasket seg og fått nye klær og ser ut til å tilpasse seg det nye livet. Georgi lykkelig og har allerede damebesøk på rommet, som viser seg å være bekjente fra gamle dager. Han sier han takknemlig og priser Gud for alle som har vært med og bygd dette stedet. Yes, Victor, we saw Sonja. Yes. And everything is fine with her now. Yes. We saw yes. Sonja her, som var totalt fra seg. Hun klarer seg bra nå. Hun kommet ut av gamlehjemmet og bor i et eget hus der i Sarata Galbina. You know, only God can bring such clear changes in people's life. Det er bare Gud som kan skape slike store forandringer i menneskets liv. You know, we can see almost every time when we are bringing people to the elderly home, handicap center, we can see before and after, we can see black and white, you know. Du vet, vi kan se før og etter. Vi kan se hvitt og svart når vi tar folk til gamlehjemmet. You know, the people, they can't really believe what I will live here. You know, it's such a nice room. I can't believe this is for me. Og når de kommer fra den elendigheten som de kommer i, inn i disse flotte rommene, så skjønner de jo ikke at de skal få bo der. You know, some of them, they are not taking showers like whole winter, you know, because they don't have warm water. Mange av dem har jo ikke da dusjet og badet hele vinteren. Fordi at de ikke har vann. You know, they have never used the inside toilet, you know, it's some basic things, you know. Og noen av dem har aldri brukt et noe annet enn utedass. De har aldri hatt et innlagt klosett. And some of them, they really need to show how to use the shower, the inside toilet, how to eat normally, you know, in the kitchen. Og noen av dem må du rett og slett lære hvordan de skal bruke toalett og hvordan de skal bruke en dusj og hvordan de skal spise da normalt. You know, those who was really suffering because of the food, we can see how they're hiding the bread, you know, somewhere in the pocket during the lunch or dinner. Og vi ser hvordan da på grunn av at de har sulta så mye, så tar de ekstra da brød og putter på innapå lomma der, you know, for å lure. They can't believe. They can't believe what tomorrow they will have again. The breakfast, lunch, dinner. Og de kan ikke tro det at i morgen så vil du få en ny frokost
Og ny lunsj og ny middag. You know, when I see something like this happened, I come to them and I give them one, two breads in the hand, bread, and say, okay, this is for you. Eat enough, you know. Ja, og så sier jeg til dem da, når de kommer, så gir jeg dem en eller to brød I handa, og så sier jeg, du kan spise så mye du vil. You know, we are not talking now about such something expensive, or the cars, or the houses. We are talking about the food. Men vi snakker om mat nå, som de da får. Yeah, we are talking about the food, what the people need to survive. Mat som folk trenger da for å overleve. Yeah, and the food we provide in our center, that is like that is a paradise for them. Og den maten som de får der og spiser der, det blir som et paradis for dem. And especially now for Christmas, for many years now, the Vision Norge come and do the special Christmas lunch for them. You know, they are waiting so much for that. Okay, når vi kommer der til jul, så lager vi en spesiell dag, selvfølgelig. Julelunch for dem, og vi feirer jul da sammen med dem. When they have a lot of bananas, oranges, you know, candies, cake. Og da får de bananer og appelsiner og da sjokolade og godteri også. So thank you very much. That is really encouraging them and us, you know, as a family to go forward. Tusen takk. Det inspirerer både dem og oss til å gå videre. Amen. Det jo fantastisk å se hva det gjør med alle dere der ute som med på denne matpakkeinnsamlingen. Og det berører alles hjerter, det ser vi jo. Men jeg tenker på det, Jan, når vi har vært der, for noen av oss har vært der. Og det blir jo enda sterkere. Det er flere sanser som kommer i funksjon. Amen. Lukt og når du kommer inn I disse tragiske familiesituasjoner, disse hjemma som ikke engang landbruksmyndigheter I Norge hadde godkjent som fjøs eller grisehus, Nei. Så det så sterkt. Men vi ser jo at det berører alle dere der ute også. Og jeg tror vi skal nå en ny rekord Amen. Når det gjelder matpakkeaksjonen denne høsten, denne jula. Viktor Koliak, pastor I Sarate Galbina. I mean, the church is growing. Yes. Very much. Menigheten der, den vokser hele tiden. Yes, we have new people come all the time to the church. Vi har hele tiden nye mennesker som kommer da til menigheten der. And especially for the Christmas when we are doing together these big Christmas events. Du vet, og spesielt da til jul, hvor vi har det store julemøtene. We rent the culture center in downtown Sarate Galbina. Så leier vi kultursenteret der I Sarate Galbina nede. And we invite the most needy people from Sarate Galbina to come. Og så inviterer vi da de mest da folk som har de største nøden da I Sarate Galbina. And then really we have that is like a good impact, you know, for our ministry. Og det blir da en veldig, veldig god da innflytelse på vår tjeneste. Yeah, and also we plan new churches around Sarate Galbina. Og vi da også planlegger å starte en menighet rundt da I nabobyene I Sarate Galbina. Yeah, and this is what we have to do as a church, to preach the gospel first. Og det det vi gjør som en menighet, det å forkynne evangeliet først. Because we know only Christ can change the people. For det bare Kristus som kan forandre folks liv. So when we help people and bring them Jesus Christ, that is what the people folk, really needed. Når vi hjelper folk og bringer dem evangeliet, ja vel, da får de hjelp. And the Christmas time is the best time of the year to do it. Og julaften og jula, det den beste tiden som vi kan da hjelpe folk. Yes, I really wait this time, you know, of the year, Christmas, when you come and we together have in many places in Moldova this great impact. Og vi venter på dere selvfølgelig at dere kommer til jul, hvor mange steder I Moldova blir da nådd med evangeliet og da julepakker. A lot of people are involved from different churches to prepare the packages. Og det klart at det folk fra mange forskjellige menigheter som involvert da
med packing av disse pakkene og så videre. Then we make these nice invitations and the people go from house to house, invite them to the service. Og så lager vi fine invitasjoner, så vi går fra hus til hus og inviterer dem til å komme. And we are happy what even the mayors, they are very very open to come to such services and thank the church for the great impact we are doing for the people. Og også ordføreren kommer da på disse møtene, og de er veldig, veldig takknemlige for det at vi kommer da inviterer folk til disse møtene. And it's so nice to see, you know, after the service is over, how the people carry this heavy food boxes home. Og det er jo fint da, etter møtet, når det er tatt imot Jesus, så bærer de disse tunge da, matpakkene hjem. You know, for those who are really have bad health conditions, very old, we provide the transportation, we bring them home, and that is a really Christmas time for them. Yeah, og det er klart vi også får transport til dem og hjelper dem også hjem, så det blir virkelig da jul for dem. So I want to thank the Vision Norge family for the great impact you are doing in Moldova. Så jeg vil takke da Vision Norge-familien for den store da innsatsen som de gjør i Moldova. So every package, every Christmas gift is one life. Enhver julepakke som gis, det berører ikke bare ett menneske, men mange menneskers liv. So you invest in kingdom of God. Så det du gjør, det er å investere da i Guds rike. So please pray for this time of the year so God will move in the special way. Og be, og så skal Gud virke på en vidunderlig måte denne jula. Jeg har fått med meg her foruten Viktor Koljak, og så Jan Løvik. Velkommen skal du være, Jan. Takk for det. Og du bor jo i Tønsberg. Nøtterøy, og du og kona kommer her en gang i uka? Ja, jeg kommer hver uke, og så er hun med Anna hver torsdag. Ja, for å ta telefonen her. Ja. Og i fjor så var du med ned til Moldova. Ja. Hva opplevde du da? Ja, det var veldig mye inntrykk. Det var jo både tragisk og herlig samtidig når du ser den fattigdommen. Liksom det er så det er liksom så uvirkelig. Ja. Og du så den der apatien til de menneskene som, men så ser du de som har blitt frelst og de som får pakker, og du ser liksom lyset kommer tilbake i noen øyne da. La jeg merke til spesielt, og når du kom inn til de som var kristne, så var det rent og pent. Men hos noen var det jo helt dyra våre her i landet, vi hadde blitt veldig dyrebeskyttet hvis vi hadde hatt dyra inn i noen sånn av de husene. Ja. Gjør det at du blir også mer inspirert til å komme her og ta telefon da, opplever hva som har skjedd der? Det er ukas høydepunkt det, få snakke med folk og være med. Det er mye nød her i landet også, kanskje på en annen måte, men det er ikke sånn. Den materielle nøden, men... Nei, ikke sånn, men den skjulte nøden er kanskje på mange måter. Så. Men jeg ble jo imponert over Viktor og det de gjør der nede. Det er jo helt, du føler deg nesten fattig når du kom ned og så sånn som de jobba. Og den kjærligheten, det var noe som gjorde meg sterkt inntrykk på meg. Ja. Sånn, ja. Halleluja. Amen. Amen, så det... Og jeg må jo også gi ros til teamlederen som var med, Kristina Sengsvold. Ja. Jeg har vært med på en del team med andre og sånn, men jeg har aldri vært med på så organisert og fint. Nei. Så hun må ha ros, synes jeg. Ja, men det er bra. Kristina er en god medarbeider her. Ja. Ja, så da... Og du var jo med på kampanjen, du var med og delte ut disse julepakkene her i fjor. Og, ja. Og var med og pakka dem. Og. Pakka, og, vi gikk i sirkel. Og vi kom jo rett fra fly og rett... Og, nei, det var bare moro. Det var så organisert. Og, liksom hele menigheten var med, og det var... Ja,
Ja. Ja, og folk ble frelst på ja. Kampanjene våre. Veldig bra. Og fengselet fikk jeg jo vittne av. Ja. Så det var også veldig sterkt. Så det skjedde jo ting der også. Ja. Yes, og det er herlig at vi får lov til å være med og bringe evangeliet da til de fattige, inn i fengsler og andre steder. Ja, har du vært trøkk på telefonen i kveld? Ja, det har det. Det har gått jamt, så folk er villig komme dit folk står. Ja, ja, og det er jo folk ringer, og dette vil de være med på. Ja. Så det er moro ja. Å se den givegleden. Det er det. Så blir den velsignet også tilbake. Det blir den. Det har vi opplevd i hvert fall. Så det. Ja. Amen. Yes, Victor, you have many, many, many testimony. How people have been helped, set free, because Amen. That you are reaching out to these needy people. Du har mange, mange vittnesbyrd, sterke vittnesbyrd, hvordan Jesus har forvandlet menneskets liv, fordi at du har rakt ut din hånd til trengende mennesker. Yeah, I remember one story which really touch me on Christmas Day. Jeg husker vi spesielt en historie som rørte meg da på julaften. After the Christmas service, we went in different small groups to the families to help the families. Etter gudstjenesten på julaften så delte vi oss opp i små grupper som dro ut og besøkte de forskjellige fattige familiene. Our desire was especially to find the neediest families and to bring them the Christmas joy. Og det vi ønsket det var å finne da folk som var lidende familier der ute og bringe dem da en juleglede. And here I am coming in one of the houses. Og så kom jeg da i et av disse husene. You know, and the first question I heard from those people was this. Og så besøkte jeg disse menneskene, og det første spørsmålet jeg fikk fra dem var, please, please, give me a piece of bread. Please, give me a piece of bread. Og det var det første jeg hørte, og vær så snill og gi meg en brødbit. Vær så snill og gi meg en brødbit. You know, and I was shocked, like the Christmas day, some other people, they have so rich lunch or dinner. Jeg ble så sjokkert da dette skjedde på julaften, og folk har sånne store julemiddager og så videre, og så er det her en som da ikke har brød engang. And here I see the paralyzed man and the woman in one bed. Og så ser jeg da denne mannen som er lam, paralysert, som sitter da i senga. No electricity in the house. Ingen elektrisitet i huset. The wood stove they have is broken and the smoke comes into the room. Og denne ovnen, vedovnen som de hadde, den var ødelagt, så da røyken den kom inn da i huset der. And when I look on their faces, I realized what this is not the homeless people. It's something happened in their life. Really, really bad what they became such Jeg skjønte det. Dette var jo ikke som hjemløse, men det har skjedd noe i livet dem som har fått dem i denne forferdelige situasjonen. And they start to cry and say, we lived in Chisinau, we had an apartment. Og de sa at, vi bodde i Chisinau, og vi hadde en leilighet der. And some bad people, they just took the apartment and put them by force to sign the paper. Og så var det noen som stjal rett og slett leiligheten fra dem, og de måtte da signere papirene. And they brought them to Saratagalbena, to the poorest area. Og så tok de dem med da til Saratagalbena, der jeg bor, i den fattigste delen av den byen. You know, and here is the Christmas day, and we came, this is Christmas rich package of groceries. Og så kom vi da til dem julaften med denne julepakka på julaften. You know, so I can't explain, you know. Så jeg kan ikke forklare dette. How happy they were in that moment, you know. Så jeg kan ikke forklare hvor lykkelig de var i det øyeblikket. They had tears of joy on their face. Og de hadde bare tårene rant ned over kinnen av glede. You know, I really wanted to take them to the elderly home.
Og jeg ønsket virkelig å ta dem da med meg til gamlehjemmet. But the elderly home was packed full and we didn't have room. Men gamlehjemmet var bare stappfullt av mennesker. You know, and then last year on winter what happened, his wife died. Og da det som skjedde da i fjor vinter, det var det at kona hans døde. And somebody came to me and said for 2 days she's staying in the still lying in the bed and nobody come to bury her. Og så sa de til meg at hun ligger fortsatt i senga død. Hun har ligget der i 2 dager. So og ingen har kommet der for å begrave henne. So we came, it was terrible situation but God help us. Og det var jo forferdelige omstendigheter. So we took her to the cemetery. Og så tok vi henne da til gravplassen. It was a big snow. We couldn't even drive in that snow and we carried the body. I mean it was really virkelig snøstorm og vi fikk denne like da til gravplassen. So we dig the hole in the cemetery and did the funeral service there. Og så tok vi også klart å grave et høl der på kirkegården, og så hadde vi da det begravelsen der. You know, and when other people see what we are doing, some of them are saying they are crazy. Og noen, når folk sier, ser hva vi gjør, så sier noen at, de er gale. But other people, they really see. Men andre folk sier what we are different. At vi er forskjellige. What we can just pass the need of the people. Og at vi ikke kan bare liksom overse da behovene hos folket. And now we purchased another house next to the elderly home. Og nå har vi fått kjøpt da en eiendom nær til eldresenteret. And we want to renovate now and put more elderly people there. Og vi skal også gjøre det om. And og få flere gamle inn der. And also this person or husband who is living alone in this house, he's paralyzed, he will be the first one we want to move og him to this house. Og denne mannen da, enkemannen, som er da paralysert og lam, vi har også klipp fra han, som vi har tatt. Så han vil vi da ta til dette huset. Now we had the rain in Moldova for 1 week. Nå har vi hatt regnvær i Moldova en uke. And when our brother who distribute the bread, he visit him again with the food. Og når vår bror som var og distribuere brød var og besøkte han igjen. And he saw what the part of the ceiling fell down because of the bad roof and the water getting in. Og han så da at taket hadde bare falt sammen, og det lakk. So and I hope by Christmas we will be able to move him into Håper at før da jul nå, at vi skal få brakt han inn i det nye huset. And I think the first time in his life he will really celebrate Christmas in the good atmosphere. Og for første gangen i livet så vil han da tilbringe jula i en god atmosfære. Halleluja, I am so happy what I can be. Ja, jeg så lykkelig at jeg kan være en del av denne tjenesten. Amen. Gud, vår Gud, han er mektig, og Gud, han er god i alt det han gjør. Det er jo det som er det store, at dette her, at Gud er god, og fordi at Gud er god og full av kjærlighet, så er det klart at vi ønsker også å vise den kjærligheten på en praktisk måte. Yes, Victor. How many people have got helped from the elderly center since we started now? Hvor mange gamle har fått hjelp gjennom gamlehjemmet? Yeah, it's over 300 people went through the elderly home ministry now. Ja, det har vært over 300 da som har fått da vært innom gamle hjemmet, and all of them have been saved before they died. Og alle har blitt da frelst før de døde og gikk inn i evigheten. You know, except those we have some we take with really mentally problems, and I'm not sure about those people. We help them, but God knows they are. Men så er det selvfølgelig noen av dem som har store mentale problemer, som er helt bortreist, så vi vet jo ikke det, men
Gud vet alt. But we still have those who came the first ones on the beginning, and they have lived more than in 10 years now. Og vi har jo noen som har faktisk bodd der I 10 år på gamlehjemmet. We have few of them. This is the ladies, because men can live such longer, only ladies. Det bare damer som lever så lenge, mennene de har rusla. Yeah, amen. So, yeah, we are so blessed, you know, so to serve these people. So we are so takknemlige for at vi kan betjene disse menneskene. And of course, the church is the next door from the elderly home. Yes, the church is next door, and they are invited to the church. Menigheten jo da ved siden av gamlehjemmet der. Slik at de kommer jo da til kirken. You know, and it's so nice to see what after the service, you know, the just the people from the church, they are helping, they are taking the wheelchair, old person, and take to the elderly home. For them, this is like a blessing. They feel accepted. They feel a part of the church. You know, it's. Det akkurat som da når de har vært på gudstjeneste, så hjelper menighetens folk dem over til gamlehjemmet, tar dem I rullestolen. Hjelper dem, og da føler de seg så viktige, og at de da verdsatt. Tomorrow night we have a service in the elderly home, Tuesday night. Ja, I morgen, tirsdagskveld, så har vi da alltid en gudstjeneste da på gamlehjemmet. And they like very much this time, because they can have a question about the life, about the Christ. Og da kan vi også ha samtale, da spør de om livet, om Jesus forskjellige ting. Yeah, and it's so nice to hear, you know, they are understanding, you know, what they really understand, what God brought them to the elderly home, and that was the purpose for them to know about the God. Og dette her, at de ved Guds nåde kom til gamlehjemmet, og at de der også fikk da del I evangeliet og ble frelst. Yeah, their life was not only their physical life conditions was changed, but the spiritual life ikke bare deres fysiske liv ble forandret, men også deres åndelige liv da ble forandret. Yeah, we have different category of the people. We have blind people, we have paralyzed. Vi har forskjellige typer. Vi har blinde, vi har folk som lamma, for krøpla. Yeah, we have paralyzed, we have without legs. I mean, vi har folk I dag med forskjellige da, fysiske behov. Yeah, and they know what we can't take everything from them, because they don't have anything. Og de vet at vi kan jo ikke ta noe fra dem, for de har jo ingenting. You know, but for us as a Christian, men you know, for this is a special experience when you help the person which will not be able never to give you back, you know. Og det som spesielt, det jo det å hjelpe da personer som du vet aldri kan gi deg noe and tilbake. You are really doing this in the name of Jesus Christ. Og du gjør dette her I navnet Jesus Kristus. I know many people who are helping now with the Christmas packages. Og jeg vet at mange som hjelper nå med disse julepakkene. And you are experiencing the same thing, you know, you are helping those. Og du opplever det samme, du hjelper dem. Maybe who will never say you thank you today. Som kanskje ikke engang vil si tusen takk til deg. You know, but this is thousands and thousands of people in Moldova. Men dette tusener på tusener av mennesker I Moldova. But God see when they are saying thank you to him. Men Gud ser det når de sier tusen takk til ham. Because of your investment. På grunn av din investering. And I know exactly what one day in heaven God will reward you. Og en dag I himmelen så vil Gud gi deg det en lønn for det. Thank you, Victor. Da skal vi få et innslag her, og så tar du og ringer inn. Og hvis det kø på telefon, smør deg da med tålmodighet. Hvis du ikke kommer igjennom I kveld, så kan du også ringe I morgen tidlig. Da skal vi få et klipp her. Viktor Koliak bestyrer på gamlehjemmet I Sarata Galbina. Sammen reiser vi helt til grensen til Ukraina for å hente to beboere. Langs veien holder noen arbeidere på å kappe trær. Da vi passerer, faller det et digert tre over veien og treffer bilen vår. Viktor kastet bilen I den andre kjørebanen som akkurat da ikke hadde noe motgående trafikk.
Vi kjente sammenstøtet med treet, men kunne etterpå prise Herren for hans beskyttelse. Det var ikke en eneste skramme på bilen. I byen Basarabeska henter vi Maria. Hun er 81 år gammel og mor til 12 barn. Men sønnen døde i Afghanistan, flere er døde av sykdom, og hun har mistet kontakten med de andre barna etter at huset hennes ble fullstendig ødelagt i en flom for ett år siden. Siden hun er papirløs etter flommen, har hun ikke mottatt trygd det siste året. Hun gråter av glede over å få bli med oss. Nå er det tid for deg å hvile, kunne Victor fortelle henne, da hun foreslo å arbeide for oppholdet på gamlehjemmet. Noen kristne har latt henne bo i sitt hus. Byen Komrad er dominert av tyrkerne. Her bor den blinde Fjodor. Vi blir med naboen inn. Hun har ryddet huset til vi kom. Men den inntrengende stanken av avføring er fortsatt sterk. Fjodor lar seg ikke be to ganger når vi spør om han vil bli med oss. Den blinde mannen har bodd her hele sitt liv. Foreldrene bygde dette huset i sin tid. Nå er hele eiendommen i forfall. Den barmhjertige nabokona har gitt den 86 år gamle mannen mat og passet på ham. Og vi blir med henne for å hente Fjodors papirer. Uten papirer er du ikke eksisterende i dette landet. Naboen kan ikke stelle han mer. Hun skal til sykehuset med mannen sin, som er blitt invalid i Afghanistan-krigen. Fjodor er utmattet etter dagens opplevelser. Restene etter det gamle livet ligger utenfor og skal brennes. Han rakk ikke engang å komme til badekaret før han falt i søvn. Her holder han varmen, selv uten dyne. Yes, Victor, well, thank you for what you are doing for these poor, helpless people. Victor, tusen takk for hva du gjør med disse elendige, fattige menneskene. Praise God, this is our pleasure to continue the work of Jesus Christ. Vel, det er vår ære at vi kan fortsette dette arbeidet. He was a friend of such people. Du vet, Jesus var en venn av sånne mennesker. Yeah, this is our life. Dette er en del av det livet vi lever. The life is short, Jan. Du vet, livet, det er kort, Jan.
So we have to live right. Så vi må leve rett mens vi lever. And to value every moment in our life. Og da sette pris på et hvert eneste øyeblikk I livet. It was a God blessing what we was able to live another year in our life 2015. Ja, det var det jo bare en nåde at vi har fått leve et nytt år nå I 2015. And if God will give us another opportunity to have a Christmas time this year, that is another challenge to do something for the Lord. Og at vi får leve da til jul og får en ny mulighet for å gjøre noe for Jesus. Yeah, I know we're tired. I know we need to get rest, but I know vi trøtte og vi trenger å hvile, men allikevel. But I know in heaven that is the that is our rest. Men når vi kommer til himmelen, så skal vi hvile der. But today we have to do every day much as possible to do for the glory of God. Men nå må vi gjøre så mye som mulig til Guds ære. Well, thank you so much, brother, that you came from Moldova up here. Tusen takk, Victor, at du har kommet nå fra Moldova hit opp. Og du har reist hele dagen. Og skal på gjestegården og sove, og så skal du undervise da på Bibelskolen I morgen.